Mina damer och herrar, vi gör oss redo. Sveriges bästa inmarschlåt. Snart skiner Poseidon. Hele Norge har allerede begynt å feire superuken. Festen fortsetter hjemme på Gamle Ullevi. Kom og hei på våre norske engler og resten av laget. Nå har vi et kjempeflott tilbud. To kamper, en uke. Supergreit!